mange samlivsterapeuter opplever økt pågang etter ferien. Gjørslingsplan for parforholdet. Kan du få et gjørslingstips? Nå får alle menn helt hette, eller veldig mange, snakke sammen om følelser. På mange måter så kan man se på et parforhold som en plante. Altså at det er noe som trenger stell og næring for å vokse og holde seg frisk, da. En manns tilnærming. Ja. I sted var det en dans, og nå var det en plante. Jeg liker sporet. Det kan jo være en litt sånn tøff busk, da. Eller noe sånt. Et eller annet som trenger litt varetak. En tøff busk? Nei, jeg ikke bil nok for meg. Ikke sant? Som må poleres og lakeres og gå på service og alt dette her. Ja. Oljemutterne og alt det. Ikke sant? Så det mye man må gjøre. Vet du hvor mange timer i uka man bør gjørsle parforholdet? Det er ikke vi eksperter, tror jeg. Gjett. Åja, er det en fasit? Ja. Herregud. Ja, det må jo være ganske mange, sikkert. Par tre, ja. 4 timer. 5. Du er synsk? Nei. Er det 5? John Gottman, han har vist gjennom sin forskning at det å bruke sånn cirka 5 timer i uka på gjødsling er det beste. Hvordan i verden skal man ha tid til det? Og det kan høres ut som det er veldig mye, da. Altså 5 timer i uka, hvordan i verden skal vi sette av 5 timer i uka en søndag ettermiddag til dette her. Men de 5 timene, det inkluderer da all mulig, egentlig positiv samhandling, da. Gjørslingsplan for forholdet. Right. Skriv først ned, hva for dere, alle forslag dere kommer på. Det går jo ikke. For å gjørsle forholdet vårt. Småprat i sofaen på kvelden. Når vi får det til, veldig koselig og styrkende. Jeg skal bli flinkere til å klemme, altså. Det er ikke så vanskelig å klemme litt. Litt morgenkos, kanskje. Litt morgenkos, sånn. Ligger litt inntil hverandre. Hei! Du kan få et gjørslingstips. Det er å sette av tid til å... Nå får alle menn helt hette, eller veldig mange, snakke sammen om følelser. Så det å for eksempel på en tirsdag, sette til hver tirsdag i en god stund fremover, så er det ikke lov til å ha mobiltelefoner, ikke lov til å ha på TV. Fordi da er det tid til å, og det høres ut som den der, og dette er veldig kjipt, men dette her handler rett og slett om en investering i forholdet. Ja. Sett av 20 minutter, klokka 10, på en tirsdag for eksempel. Ja. Hvordan har du det? Veldig gøy. Ja. 20 minutters gjørslingstirsdag. For eksempel. I know me well, and it's clear that I can tell. You know me well, and it's clear.